Jag älskar svenska bullar! Kärlek! Middag är klar! Ta med den! Barnen! Fan, den har bränt så fast. Yes! Åh, sant det! Vi må jo lage en julesang! Det var det vi pla... Jeg kokte den for lenge. Han var ikke noe god lenger. Du kokte den for lenge. Du kokte den for lenge, ja. Så, nå er jula snart hit her, og som dere så i forrige episode, så skal vi lage en julesang. Så dette er runde 3, så hvis dere ikke har sett den forrige, hvor vi trakk hvilken sang vi skal synge i dag, så var det He-Man Hey, og... Hallo! It's me! Så... Nå stopper vi bullshitet, og så går vi bare rett til sangene vi har skrivet. Skal jeg først, eller du skal først? Du. Jeg skal først! Yay! Skal jeg lage noe mat først? Sånn, jeg skal først, og Benjamin sitter på, i stua nå og jobber, fordi han har ikke jobbet noe med han i hele måneden. De fuck it! And so I wake up in the morning and I step outside and then I try to relax, but I just can't hide my screams. I scream from top of my lungs. I just can't wait. Then I hear, oh, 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 oh. I'm Santa, bitch! Then he says, ho, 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 ho. I'm still Santa, bitch. Then he tries. Oh my god, do I try? I try all the time to open his presents. And he prays. Oh my god, do I pray? I pray every single day to get a PlayStation 5! Then I hear, ho, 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 ho. I'm Santa, bitch. Then he says, ho, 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 ho. Learn how to hide your feelings. Ho, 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 ho. Så nå er det Benjamins tur, nå skal vi se om han finner på noe bra nå. Nå har Benjamin finnet seg plassen i dusjen, nå er han straight as a dick. Jeg sugde for mye dårlig talent. Hello! It's me. I was wondering if you wanted to go over your wish list. They said the tire support. Nah! Freestyle! Hello! I am real. I'm in California flying over the children of the city. Hello! From the chimney. It's real cold inside. Can you fire up while I'm inside? Some cookies and milk for me. Did you even know that I? So hello from the North Pole. It's Santa back for more. To tell you
have coming with present tonight. Fire up the chimney and get some milk right now from the North Pole. Jeg er ganske hekta på det der kagegreiene, altså. Yes! I'm back for more cookies and milk now. It's really tasty. That's why I'm real fat and toasty. Chimney is warm. Oh, yeah! Hello! It's me! I was wondering if I wanted to go over your wish list. Oh, fan, sangen går enda over, ja. Jeg fant ut av det nå. Oh, Santa, from the other side. Oh, Santa, Santa, comes Santa. So hello from the North Pole. I must have called my ex-girlfriend. She didn't know that I was Santa Claus, and I told her she sent me to the Sage Island right now. You must have called me on some month to tell me I'm insane, but I'm really Santa Claus and I need to get back to my child, elf. Oh yeah. Var det det? Du flink? Ja, det var helt sant. Jeg skal prøve så hardt jeg kan, men jeg tror jeg klarer å lage en sang ut av deg. Jeg kommer ut av skapet. Gå tilbake i skapet! Så det var den videoen, så nå må vi trekke. Velg sang først! Skal jeg velge sang først? Du skal velge sang først! My house. Nei, det er denne her som jeg har lyst på. Det er den eneste jeg har ventet på. Det er my house. Nei, du skal trekke tema først. Oh yeah. Skole. Jeg kommer til å roaste skolen. Welcome to my school. Jeg misunner det. Men mener jeg får noe bedre. Nei, det er det! Somebody that I use. Den har jeg jo hatt jævlig lyst på. Vet du hvilken tid det er? Der er det! YouTubere. Det blir litt vanskelig å få til. Min sang kommer til å ligge langt i hjertet mitt. Hvis dette er den eneste serien dere ser på, så ses vi om noen måneder.